Hei, velkommen til episode 2 av Take It Classic. Som dere ser så har jeg bygd litt på basen. Før var den jo opp hit til hit. Det var basen. Og ikke så sabla store, så jeg har bygd litt chests her. Ja, ikke så masse nytt. Så kan jeg nå bare hogge ut litt, kanskje sånn. Så ikke den er i veien. Sånn. Så ikke det der i veien. Ja, det er bra. Akkurat da, gutter. Så jeg tenkte at vi skulle lage en macerator. Makerator. Macerator. Det her. Trenger vi refined iron og rubber. Da må vi finne et rubber tre. Ok. Da trenger vi kanskje en aks eller noe. Nei, vi har jo masse stacks her. Sånn. Bare ta ut av inventory. Vi har et stack. Ta med iron. Wood. Mat. Sånn. Oi. Virker det her? Nei, det gjør det ikke. Kanskje. Vet. Hva er det sikkert her? Så jeg kan jo lage en sånn jern også, ser du. Så lager vi bare øks, og sånn. Da har vi det. Sånn ekstra hakke. Bare ordne det litt, så setter vi en torch der. Because why not, det er den siste torchen. Så kan vi bare gå og finne et rubber tre. Spiders. Sånn. String, det kan vi få bruk for. Ja. Oi, bare ta meg litt av god. Det er jordbær. Nam. Fantastisk. Ta litt mer biff på farta. Hvorfor ikke litt? Nuff. Guess why not. Sånn. Gris er bedre enn ku. I smak, synes jeg nå. Skal vi se. Om vi finner et sånn rubber tree. Jeg tror det er ganske lett å finne, egentlig. Eller lett å spotte. De er litt annerledes. De er litt mørkere enn sånn her trær. Sånn. Så jeg kan egentlig bare hogge litt sånn imens. Vi trenger litt hva det heter. Vi har vanlig wood. Kaller den bare logs. Wooden log. Så greit å sette hånden borte. Det var noe. Jeg finner noe frem igjen. Skjønne. Jeg kan ikke se rubber trær. Ja, der er rubber trær. Søppling. Ja, der er rubber trær. Yes. Ok. Jeg synes jeg så den der i bakgrunnen. Måtte bare søke og sjekke om jeg hadde om det faktisk var rubber trær her. Så først må vi lage litt en crafting table. Sånn, så bruker vi en tree tap. Så sa det riktig nå. Så får vi rubber-uttaling her. Sjekk om den
ikke har glemt noe. Så vi planter saplings ut av den her. Ja, da fikk vi en sapling. Det er nice. Oi, glemmer rubber. Det finnes 2 sorter rubber, tror jeg. Jeg tror det der er best. For da får man rubber ut av å hogge, og det tror jeg vet ikke helt. Jeg kan bruke litt ull til der. Sånn. Enda en ull. Ja vel. Som du ønsker. Så har jeg brukt det. Jeg har en sapling, så jeg trenger ikke en til. Ja, da fikk vi en 2. 2 til. Yes, ok. Bedre enn ingenting. Så hogger litt mer wood, så vi får... Så jeg ikke går tom. Så jeg tenkte litt på å ta litt sånn der, men det trenger vi jo ikke. Bare hvis vi kan shine opp huset litt. Sånn. Vi kommer til å trenge sapphire og emerald. Nei, ikke emerald, men jeg husker ikke hva den andre. Jeg har ruby og 2 andre, jeg husker ikke hva den heter. Sånn. Over et stack nå, det er 64 logs et stack, så bare vet det. 32 er 2 stacks, så vi kan ta 32 logs i forhånd. Sånn. Hvis jeg finner frem igjen. Jeg kan sjekke om jeg finner kart. Hva er der? Ok, det er borte noen plass. Bortover her. Skal jeg nå tro. Ja, jeg ser fjellene. Ja. Akkurat nå holder jeg på å uploade den andre videoen, så... Ja. Videoen kom ganske likt. Det er rett, så vi kommer oss fremover. Med sapling, det kan vi kanskje få bruk for. For å plassere ut for basen, eller huset. Der har vi en merkelig plass med sand. Kan vi kanskje få bruk for. Sånn. Der, der, og der. Nå kan vi godt få besøk av skeletten, så vi får bone meal, så vi kan mass-produce de greiene der. Så kan vi lage litt charcoal, because why not? Bare nyte synet av basen litt. Så skal vi gå tilbake, litt rubber. Så skal vi på macerator. Sånn. 3 flint, der har vi vel. Der har vi det. Nei, der har vi 15. Sånn. Jeg tenkte at vi kunne lage flere enn en. Da trenger vi Certain Iron. Det har vi pin meg ikke. Så må vi stikke ned og mine litt. Bare dumpe av litt små greier her. Og sånn. Skal vi ta et stack med wood. Sånn. Og et stack med stein, because why not? Kan jeg godt være nede og mine litt. Håper ikke vi miner litt for lenge. Det kunne jeg gjort før Farskens startet videoen. Ja, vel. Surprise. Ja, vi kan bare gå ned her. Lage litt stairs. Oi. Sånn. Så kan vi gjøre en greie her nede. Den opp dit.
blir det noe jækla mørkt for dere. Da må jeg hente litt torches. Oi, dæven, det var akkurat den jeg trengte. Kom hit. Ja. Det spiller jævlig rart. Skeletons gir deg ikke bone. Griser gir deg ikke friggings grisekjøtt. Eller raw pork chop. Hva er det sikkert? Det er noe man kan si. Jeg vet ikke til. Det var det jækla rart der. Han har litt sticks, litt overdrevet, men samme det. Jeg vil få bruk for dem. Håper. Så jeg kommer til å ende episoden her nede i caven. Jeg vet ikke, vi får se. Jeg skal lage en tredje video til meg. Det hadde vært sykt. På en dag av Tekkit. Så jeg fant iron, så hadde det vært fantastisk. En vanndam her en plass. Det er ikke så artig å møte på zombies eller noe sånt. Da fant vi emerald. Skal vi lage hakk ut av den? Den er like kjapp på mannet som en diamanthakk, men ikke like masse durability. Så det er veldig bra. For å lage 2 hakk eller en øks eller noe sånt sverd. Nå står det nok med stor skritt at vi blir her nede i en hel episode. Så ja. Sånn. Der og der. Jeg får tak litt copper. Det trenger... der har vi favoritt pickaxen min. Eller pickaxe. Sapphire, det er min favorittfarge. Mørk blå, den der. Det er en veldig fin farge, synes nå jeg. Gå vekk. Sånn. Det her kan vi få bruk for. Det er veldig fint å bygge base ut av. Da fant vi mer sånn her. For å lage pickaxe, det er nice. Men man kan ikke lage armor ut av det her. Som er litt dumt. Ja. Jeg vet egentlig ikke hvorfor de har sånn 3 forskjellige av den her. De er jo like bra og like sjelden alle. Og det var det her vi aimet for. Jækla iron. Nå fikk dere jo overalt. Jeez. Ja. Jeg sprenger jo alle torchene mine. Jeg bare miner litt kull da, som er her borte. Det er en creeper til. Håper ikke. Jeg skal ønske at jeg kunne litt lengre episoder enn 15 og 16 minutter eller noe sånt. Jeg må sette på en timer, for jeg aner jo forskende ikke at jeg avslutter en video. Oi, det var litt dumt at jeg brukte den. Hau, fiske, hau. Nei, ja. For oppnå aldri bollen. Jeg trenger bollen. Sånn. Sånn. Skal vi sette en torch rett under ironet. Ja.
sånn hit, tenk litt mer iron. Sånn. Der. Der. Tinn og dekken. Det er nice, så. Må først få en sånn her EMC, en sånn energy condenser, jeg vet ikke. Jeg husker ikke hva det heter. Så er man jo rik. For da kan man lage en EMC-farm, da har man uendelig diamonds og red matter. Og for dere som ikke vet hva red matter er, så er det den sterkeste itemen på spillet. Man kan lage pickaxe og armor i stedet. Og det er ganske dyrt å lage, så jeg kan vise deg red matter. Og dark matter er nest beste. Sånn der. Det tar en stund å lage den. Så dark matter, ja, koster jæklig masse diamonds. Som dere ser. Tinn kan vi få bruk for. Kan ikke lage armor ut av tinn. Man kan lage gode maskiner. Og uranium kan vi ta for at det er masse EMC-verdi på 4000. Nesten nok til en diamond. En diamond er på 8000. Så det er ganske smart å plukke opp sånne dritt ores som man egentlig ikke trenger. Som uranium. Med høy verdi. Så det er en annen stein som ser ut som coal, men den har 16 000 i EMC-verdi. Jeg vet ikke hva den er brukt for. Hvorfor man skal ha den, eller hva den kan brukes til. Den er helt unødvendig som jeg å ha i spillet, eller modpacken. Kanskje den mest ubrukelige åren i en modpacken her. Men den med høyest EMC-verdi ut av alle årsene. Hei. Der har vi litt mer emerald. Ikke bare å huske navnene. Men ikke har spilt der på en stund. Det er mer. Ja. Uranium. Takk. En svær cave der. Og så glemte jeg å sette home hjemme da. Det var jo fett dumt. Wow. Smart ass. Her er den andre. Jeg tror det er for Ruby. Ja. Så er det litt gull. Så der har vi EMC-verdi. Når den er smeltet. Der, ok. Det er litt mer ruby. Så jeg kan grabbe litt mer ruby, så... Ja. Sånn. Skal vi prøve å sette en blokk der hvis vi klarte det. Skal vi ordne en trapp, eller en sti. Sånn. Litt nice å ha gull. Eller bør, yeah. Sånn. Der. Ja, dere skal ikke suffocate den da, for dere ikke lov til. Jeg tror jeg muster rubyen. Men det gjør ingenting. Det er jo sapphire, det er mye finere. Og det er ikke noe masse sapphire. Jeg tar dem en annen gang. Der kommer ned her. Vi er litt... Åja. Litt emeralds, men... Sånn. Jeg tror vi begynner å ha nok iron, egentlig. Vi har jo... Oi. Gå nå vekk den cave shit. Og den boyskorv. Ok, sånn. Kom oss opp derfra. Så vi bygde en maceratoren i full fart. Så kan jeg
avslutte videoen. Jeg så Iron der. Oi, dæven. Det er ikke så sabla bra at du er her. Jeg vil ikke dø. Sånn. Han ikke hva som var på døra der, men... Som han er. Jeg tror videoen begynner å bli litt lang. Hvor er oppgangen han? Det er jo jævlig dumt å tenke hvor den var. Han er bortover her. Ok. Ikke akkurat den, men... Bedre enn ingenting. Kom ned med stikken her. Oi, det høres ut som en historie nå. Det høres ut som jeg har lest ut fra en bok. Jeg skal bare opp her. Så jeg kommer inn i huset. Sånn. Bøysen. Der, ja. Sånn. Så får vi nå bare fort oss opp her, så ikke... Jeg skal sjekke om videoen fortsatt recorder. Det har kanskje vært litt smart. Ja, den recorder. Nice. Sånn. Skal vi bare begynne å smelte litt iron. Så bare ta litt mer wood. Sånn, et stack. Der, tinn. Sånn. Ups, kan ikke bruke stein til å smelte med. Ja, da får jeg nå kanskje ende episoden her. Bare bygge maceratoren i neste episode. Så. Håper du likte videoen. Subscribe, like hvis du likte videoen. Ha det.